Takk for en inspirerende introduksjon. Da skal jeg begynne med å si at fokuset på denne klynga, den er altså i bedriftene. Og hvis man ser på Nammo, hvis man ser på det som har vært presentert her i dag, som er et lite utsnitt, så er det noen av oss som har vært så heldige at man får lov å jobbe med helheten. Og da må man forstå det, at det er umulig å jobbe med en helhet og en clusterstruktur hvis ikke det som er under der er best i verden. Så nå skal prøve å summere opp litt ut fra 6 år og litt jubileum. Men så har jo, jeg ser at det hjalp veldig å annonsere at jeg hadde en artig sak på slutten. Det er flere nå enn jeg var i stad, det virker jo bra. Den som har vært på nettet, OA-nettet, har kanskje skjønt at det dreier seg om noe spennende. Det er ikke sikkert alle har vært der, men nyheten sprakk her i sted. Men vi skal ta den etter hvert. 35 minutter. Hva har vi oppnådd? Og det er interessant. Og hvem er det som sier at vi har oppnådd noe som helst som klynge? Det er klart vi som er i klyngeland skal si at vi har oppnådd masse, men hva er det? Jeg skal si litt om det. Og så har vi lært noe. Det er ålreit å si at selv om en får til noe, så har vi lært noe. Altid smart å kunne gjøre det enda bedre. Så er det noen avgjørende strategiske muligheter. 2013-2014 kommer til å avgjøre om vi får det helt greit, eller om vi får det bedre enn helt greit. Og så har jeg nye satsinger. Så må de må gjennom 32 slides før avsløringen. Det er kult. Hva er det klynge når vi snakker om dette her, og vi snakker om NCE, og vi skal si litt om hvorfor snakker vi om globale klynger? Først og fremst bedriftene, og nå har jeg lyst til å gjenta det, for det blir litt sånn at de som sitter på fellesskapet kan få litt mye sånn pluss i margen i perioder. Men det er altså det vi har. Og det vi da gjør i en NCE-struktur, det vil si, hva kan vi gjøre sammen som gjør en forskjell? Og da skal jeg gå gjennom det vi egentlig har gjort. Hva har vi gjort på fellesskap rundt forskning og kunnskapsutvikling? Det er ikke mange innlegg her i dag som ikke har hatt kunnskapsutvikling øverst. Hva gjør vi mot skole? Det er ingen som nå tenker på at man ikke skal være en del av et utdannelsessystem. Og hvorledes skal vi ta fram nye industrielle ideer? Hvilke struktur trenger vi? Så det er egentlig kjempeenkelt. Det er bare 3 ting. Attåt det at bedriftene er gode. Og så vi har gjort en pilot, Bjørn Arne Skogstad, som da er leder av NCE-programmet. Og vi har altså gjort den første piloten på å finne ut og gjøre en forskjell. Her sitter da NOD-representanter og alle de som har vært med og finansiert fellesskapet. Har det vært vits i? Vi har møteplasser, men er det noen resultater vi virkelig kan si vi har fått? Det vi har gjort, som er forskjellig fra de andre klyngene, at vi har bygd et felles kompetansemiljø, og det har vi gjort sammen med SINTEF og industrien. Det er egentlig bygd på hele fellesskapets egen strategi. Det er ikke noe du kan bygge selv hvis du har lyst. Det er fellesskapets strategi. I 2013 så kom vi til å passere 100 millioner i omsetning og være 90 mennesker. Og vi var altså, da er vi er litt røst, da har vi vært på Sunnmøre, så var det 3 ganger så stort, her er det da 2,6 eller et eller annet sånt. Det er en vesentlig ting, nemlig at dette er fellesskapets jobb. Hva har det skapt? Jo, det er altså satt sammen en kompetanse som egentlig er industristyrt, men den har akademia med seg for å få troverdighet på å drive kunnskapsutvikling unna universitetsmiljøene. Og så har Siva vært med på det, og så ser vi at da er det, hva er det da vi til sammen egentlig har gjort? Skal vi drive med norsk basert industriutvikling, så er det ikke nok å ha materialer i et hjørne, og robotene i et annet hjørne, og noen som driver med prosessene i midten. Dette må ses i sammenheng. Og nå har vi hørt fra Bentler hvor dette med sammensetning av materialer, det å forstå hvorledes man kobler det, og hvorledes man da
kobler dette med de beste arbeidsprosesser. Ingen av de kan du sette strek over, eller slokker du hver av disse lyktene, så får du altså ikke til å være industrinasjon. Og så har jeg lovet Sven Samuelsen, hvert år han her, så skal han få den plansjen som, som i beste fall pedagogisk krevende, men den fantastisk viktig for oss. For dette aktiviteter på kunnskapsutvikling i fellesskapet. Dette ikke alt det Danmo gjør for seg selv, det ikke alt det Hexagon gjør for seg selv, det der vi har valgt å gå sammen. Og det der vi faktisk har medfinansiering fra Norge. Og da det noen store langsiktige kunnskapsprosjekter, som SFI Nordmann, som da går over 8 år, og som en langsiktig utvikling av kompetanse innen det å drive vareproduksjon. Og så har det endt med et stort sett av prosjekter som industribedrifter har gått sammen om. Og så har vi noen prosjekter som da styres av akademia, og så har det ført til at vi har 2 EU-prosjekter som kjøres herfra. Vi har noen regionale forskningsfond, og så har vi puttet dette sammen med IFU-kontrakter med Innovasjon Norge. Og så har vi da sagt at vi må jo følge med i Europa, så vi altså da norsk representant i Manufuture, og så har Tony nevnt Lean Forum. Og under der så ligger NCE-prosjektet. Og så kan man si, hva skjer hvis den napper i noe av det her? Det skal jeg komme tilbake til når det gjelder. Hvordan ser dette kartet ut i 2020? Og det er da nøkkelen til det vi skal gjøre i fellesskapet. Hva betyr dette her? Går det å sette tall på det? Og det har vi prøvd at man går ikke å ha noe tall. Dette en interessant kurve. Dette kunnskapsutvikling per år fra vi begynte som klynge. Er det noen som ikke ser det der? Dere som sitter der kan si at den begynte helt på null, kan jeg si, for de ser det ikke allikevel. Man begynte litt over null. Og dette da aktiviteter i, totalt i de forskningsprosjektene som dere nå så på forrige bransje. Så i stedet for å ha 40 millioner i det som kunne sies var fellesskapet, så er det nå passert 300 per år. Så prøvde vi å finne ut, hvis du tok NAMO-forskningen og alt annet og la oppå der, så sto det 1 milliard på, på en plansje her før i dag, hvis noen husker den. Og jeg tror det blir ikke veldig feil hvis vi legger alt som er av produktutvikling, prosessutvikling, som skjer i enkeltbedriftene utenom disse prosjektene, så er vi bortimot 1 milliard. Kan si at det er jo ikke all verden, men det er faktisk slik at gjøres det smart, så gjør det en forskjell. Og så, dette da IQ-testen, for det ligger et ark ut på det, slik at når det går med, skal jeg skrive hvor mange dere husker av den her, og så har jeg en til. Men dette noe annet som undervurdert. Det vi har av kontaktnett innen på forskningsinstitutter, som følge av det vi har av fellesprosjekter, disse. Og jeg tok det ikke med for at det skal kunne alle, men for at det å ha den porteføljen hjemme her, det gir altså et fantastisk kunnskapsnettverk ute i verden. Og så kunne vi ta det som da på universitetene. Ingen av disse som står her satt opp her bare fordi du har en avtale. Alt som står her av universiteter og forskning, har vi altså da en reelt løpende prosjekt sammen med. Og da ser man også at i en global verden, så må man ha tak i disse for å vite om kunnskapsfronten. Og så skal vi si at hvem er det som skulle si om NCE-prosjektet hatt noen effekt annet enn bedriftene? Så har det vært en intervjurunde, og så har vi liksom, og dette skal vi liksom prøve å sette sammen til en måte å tenke klyngearbeid på, hvordan skal du måle? Men du må jo spørre de som med da, om de har noe ut av det. Og det er klart når man spør dem, så skal mye til å si at jeg har ikke fått noe ut av det. Sånn. Det vil jo være litt gærlig. Men det sånn at hvis du tar Stirtek, da, som da ble vist av noen før i dag, så har man sagt at det å drive sammen med noen gjør at man får en eller annen gang, 10 eller 15, eller så mye kompetansetilgang enn om man er alene. Og da det sånn. Så er det klart at det jo NAMO som da
driver motorfabrikken, og som har alt som er av kraft for å få den til. Og så har fellesskapet, hvis man da er litt raus, så har fellesskapet vært med på deler av dette, om det er materialutvikling eller noe annet. Men det er jo ikke like at fellesskapet gjør noe som helst. Man kan være med og bistå. Så har vi noen fra Raufoss Technology her, hvor man har en kamp om å legge ting til Raufoss eller Canada, og fellesskapet er med på å sørge for at ting kommer hit, og ikke andre steder. Sammen med Kongsberg. Kongsberg Automotive har kanskje vært den som har jobbet mest i disse prosjektene. Og det er interessant hvis man sier at av 400 millioner omsetning per nå og fremover, så er halvparten knyttet til produkter hvor fellesskapet har vært med og finansiert det. Og hvis man tar den betraktningen, så kan man si at de pengene vi har puttet inn i dette her, har altså en vanvittig avkastning. Vi burde ta det igjen fra oljefond, ikke sant? Det er usikkert, verden går opp og ned, kanskje blir borte. Invester dem i den type prosjekter, og så kan vi ha 1 milliard. Så det er smart å bruke offentlige penger der det er kunnskap og et marked. Og så har vi Bentley, ikke sant? Hva er det da fellesskapet skal gjøre til med? Jo, det er at vi da må ha SINTEF og alle andre med på å hjelpe til at når man da, sett fra Bentley sentralt, titter til Norge, så er det tilgang på kunnskap og aluminium som gjør at vi kan ha en rolle. Og da var det sånn som Svein Terje sier, da er jo egentlig dette å ha noe ansvar i Norge, å ha en rolle i et konsern, er også det som er årsaken til GCE-tanken. Og da er det sånn at Raufoss ikke lenger driver for seg selv. Skal vi se på konferansen her i 2004, så var det mye lokalt innslag. Det har faktisk gått fra nasjonalt til globalt. Nå kom vi bort til noe som jeg mener kan ha vært av stor betydning, nemlig at hvilke bransjer er det nå den kunnskapen vi har tatt fram er interessant for? Og hvilke kunder er det nå som synes at det er all right å være med på å utvikle kunnskap som passer å utvikle her? Og da er det sånn at det er jo en grunn til at vi for eksempel har etablert oss i Ålesund. Og Håkon Raba har vært her, og vi har gjort det sammen med SINTEF. Det er jo fordi at det er et fantastisk, interessant område med masse spennende bedrifter som kommer til å hjelpe oss med å bygge kompetanse, som også kommer hele Raufoss-miljøet, men også hele norsk industri til gode. Så tok jeg med den her. Dette er samarbeid mellom Bentley og Rolls-Royce. Det var ikke mange tanker om det i 2004. Så fellesskapet rundt disse industriprosjektene har dratt sammen industrimiljøer som aldri har jobbet ihop. Da er det ikke sånn at skille mellom innlandsindustrien og den andre industrien er så viktig. Det som er viktig er å ha en kompetanse nå som Norge har brukt for, og som kan brukes også i det som nå er vekstbransjene. Så i går så kom Helge Vatnehold, som AD i Rolls-Royce, var med oss her på et møte i går sammen med konsernsjefen i Kongsberg og konsernsjefen i Moelven og en rekke andre industriledere her, og forskningsrådet en av det, for å diskutere kunnskapsutvikling for norsk vareproduksjon. Det er da noe som egentlig kommer av nettverksutviklingen. Og dermed har denne konferansen og det at vi gjør noe i fellesskapet, har også en sånn verdi. Og så da, det vi i hvert fall ikke trodde. Jeg trodde ikke at vi skulle jobbe med fylkesmannen og se om vi kunne få bedre aktiviteten i fylkesmannens embete. Det hadde jeg ikke hatt mye odds for da. Men det er nå de ulike offentlige tjenesteområdene vi bruker det lean-kompetansen vår på. Og det er fantastisk morsomt. Både for oss som jobber der, og å se at det kallet lean eller hva som helst, den lean-boka er jo en oppsummering av hvorledes Raufoss har prøvd å finne smarte arbeidsmetoder. Det er ikke annet enn det. Og så har vi fått en del områder hvor ledelsen vil noe. Og når ledelsen i det offentlige vil noe, så vil vi gjerne være med. Hvis ledelsen ikke vil noe, så synes vi det er bedre at andre tar det. For da går det ikke.
Det synes jeg andre skulle få lov til. Og så tar vi de som vil. Og dette har egentlig blitt en ganske stor business. Og så spørs det, skal vi da bruke NCE-prosjektet til å gjøre noe helt annet her enn det vi hadde tenkt? Og ta en rolle? Det skal jeg komme litt tilbake til. Men det var dette her som dette her berørte FoU-ringen, husker du den? Hvis vi ser på kunnskapsringen vår, så er dette egentlig noe av det som kanskje nettverket og fellesskapet har revitalisert. Og det er jo fast moro at vi nå sier at ja, vitensenteret, det begynner jo der. Vi kan jo liksom nå, vi må tenke et par generasjoner, ikke sant? Vi må tørre å begynne i bånd. Tenk å la skolen av vår gå glipp av en pedagogikk som gjør at de velger rett. Og velger rett til noe vi har kjempebruk for. Så mener jeg at det er en sosialdemokratisk svikt. At det er en lærer eller to som skal avgjøre hvem av unga våre som får sjansen. Så her burde vi gjøre en superdugnad og bli den regionen som er best til å inspirere unga våre i skoleverket. Kanskje det også er noe som drar mennesker hit. Og så har vi ungdomsskole, og så har vi jobbet med videregående, fagskole, høyskolen, og opp da til dette med PhD. Og vi har til og med vært med og jobbet med revitalisering av siviringsstudiet på NTNU. Her ligger da en nøkkel til at næringslivet og skoleverket sammen finner ut hvordan vi skal bli best på utdanning. Det er jo her hele kompetansegreia ligger. Det ligger jo hele grunnlaget for det som er 2040, ligger jo her. Og hvis nettverket er med på å gjøre det, så har vi fått det. Og det er en grunn til at Tony nevnte EVU. Altså vi har jo nå i disse fem årene, etablert en struktur rundt denne klynga som er superegnet for etter- og videreutdanning. På alle nivå. Ikke bare for å få en bachelor til en master eller en master litt flinkere, men hele gjengen. Norske modellen er basert på at du løfter alle samtidig. Hvis du slutter å utdanne de som er der nå, så er de ikke med i verdiskaping om 15 år. Det er ikke smart. Utdanning i nettverk. Og så litt grann om kommersialiseringsstrukturen vår, som faktisk skal ha betydning for det eksempelet jeg skal ta på en mulig svært interessant industrietablering. Det er at når du har splittet opp her, og du har masse selskaper som alle jobber med sitt, så er det ikke mye tid til å tenke på innovasjoner på tvers. Og skal du tenke på innovasjoner på tvers, så må man ha en struktur å komme til. Og det er ikke bare nok å komme en stand, det må være en struktur som også har noe kapital for at folk skal orke å gjøre det, og ha tro på det. Og det vi har gjort nå er at da har vi fått etablert, kom inn, 21 millioner, egentlig veldig lite penger, men brukt smart med denne eierstrukturen, så kan vi faktisk få til mye mer. Og viser vi at dette her er en glittrende måte å bruke små penger for å skape mye verdi, så kanskje vi kan femdoble den summen i løpet av de neste 5 årene. Og da har vi i tillegg en struktur som var liksom deler av Gjøvik kunnskapsverk, slik at vi har en motor som da går på å håndtere prosjekter og ta de fram til noen som er villige til å putte penger i det. Som da vurderer. Da har vi plutselig fått en struktur helt annerledes enn det vi hadde. Og bare for å si det så langt da, så er det to selskaper man har investert i, og så har man 14 case på lista, vi har 12 bedrifter som jobber her, og så får vi se nå om vi greier å putte også hele FoU-biten i SINTEF Raufoss og det vi har ellers, se hvordan kan vi kanskje finne potensielle spennende prosjekter fra det grunnlaget. Så dette her har egentlig da tatt oss en 5-6 år å komme frem til. Sånn sett lang tid, men nå skal man glede seg over at den har kommet hit. Av og til så man gleder seg over det. Før jeg da kommer til denne hovedcasen, det er en del spennende muligheter vi har.
vi så her på joining of materials. Altså det er ikke bare noe å være god på ett materiale, altså skal han være med, og så må vi si, hvem er smart på det? Det er altså et plastnettverk i Innlandet, som er fantastisk spennende. Og nå har vi tenkt at hvorfor lager vi ikke nå en superarena på det, og drar sammen de store og de små, både for å tenke innovasjon i plast, se på kommersialiseringsmuligheter, og lage helt nye allianser og samarbeidspartnere. Så det er en av de tingene som vi nå kjører på. Og vi sier, har vi drivet lenge nok til å være gode nok der? Men vi er liksom litt på offensiven nå, så at vi prøver. Og det er så bra at selv om vi kanskje ikke har jobbet lenge nok med det, så er det så bra at vi får det allikevel. Det er i hvert fall en mulighet, ikke sant? Det sitter noen som skal ta imot den, sitter der, og så kan rekke opp panna. Og hva var det som skulle vurdere denne? Så snakker vi om globalisering. Og så har vi hatt noen kreative som har vært og sett på, hva gjør man nå rundt i en del av de stedene som krever internasjonal deltakelse? Og vi vurderer nå, se på, skal vi lage en international school? Akkurat som man har gjort på Kongsberg, som man har gjort alle andre steder, hvor man også gjør det lettere for foreldre med unger å dra fra den ene landet til den andre. Nå må vi tenke om vi gjorde det første man, i hvert fall i Innlandet, som virkelig får til noe, at ja, skal man være det global center of expertise, så er det all right, og så ha tenkt på at skal noen komme hit, så må det være et skolesystem som gjør at du kan reise hvor som helst fra og komme til denne regionen. Og så vil jeg si litt om det formaliserte samarbeidet. Nå synes jeg det har vært kjempeinteressant at det ikke har vært noen her som ikke har nevnt det. Så Torkel, vi kan egentlig ta bort denne bransjen vi nå, det går liksom litt av seg selv. Dette har vært utrolig viktig for Raufoss-miljøet. Det å få være sammen da med fire andre klynger, se på utfordringer, lære på tvers, og så er det fantastisk artig at når den slår seg sammen, så var det, når vi kommer da til en plass, så er det er ikke en region, det er ikke en bransje, det er ikke noen små, noen store, men det har gitt en veldig bra effekt. Så den delen der, hvor da GCE-biten, som nå ser ut til å bli liggende klar fra 2014, og så skal man da kvalifisere seg, og det er masse man skal gjøre, men man må i hvert fall ha ambisjoner om å få den til, og så kommer etter- og videreutdanning som en del av det. Dette nettverket hadde vi aldri vært i uten type NCE-struktur. Og så ser det da ut. Hvorfor blir ikke Raufoss liksom nevnt sammen med olje og gass og sånn? Volummessig, vet du. Så blir det litt lite. Men hva er det med oss? Hvor er det vi er best? Neste plansje skal avsløre hvor vi er vekst. Bare alle hadde ikke fått med seg enda. For det første så blir det utsatt for tøff konkurranse. Tøffere enn de fleste. Det er bra, selv om det er slitsomt. Og så har vi fått en del, vi har sett på Bente, hvor vi faktisk har funksjoner som senter av ekspertis i globale konsern. Så har vi sett at det vi faktisk har tatt fram er interessant på andre bransjer og i offentlig sektor. Og så tror jeg at det kan gjøre at spredningseffekten fra å bygge kunnskap hos oss er faktisk større enn hos de fleste andre. Fordi at vi har en struktur for å spre. Og så er det at egentlig vi har størst produktivitetsvekst. Og så er det vanskelig å ta i klinge. Men vi har tatt noen grove tall. Og vi mener at vi tilhører de som har mest. Det er 35% i snitt når man regner på dette her. Det er ikke mer enn 5% i året. Noen bedrifter har hatt vesentlig mer i perioder. Men det er i hvert fall slik at omsetningsveksten per ansatt har gått fra 1,6 til 2,2 millioner. Det gjør også noe med en konkurranseevne. Hva har vi lært av dette? Nå er jeg inne på like at hvis man nå prater med noen som har vært i konserner lenge, så er vi ikke helt enige i dette. Men vi tror at den oppsplittingen, ved at alle har kommet nærmere kunden sin og nærmere realitet, har gjort at innovasjonskraften har altså økt i denne klynga ved denne transformasjonen. Og vi tror at det at vi har bygd opp et fellesskap som også har gjort at vi kan ha forskningsprogrammer løpende i klynga, og ikke
i universitetene har gjort noe med evnen til å industrialisere det vi tar fram. Og så mener vi at det som har skjedd av kombinasjon av langsiktig forskning, innovasjonsprosjekter, IFU-kontrakter, det har gjort at vi har kommet opp på disse 300 millionene, som er en forskjell. Og så er det sånn at de globale nettverkene blir avgjørende for at vi da skal kjenne hvor er det spisskompetansen er hen. Og da er de store valgene våre, og det som kommer til å prege oss mest, fra NCE til GCE. Hvorfor er det viktig? Jo, fordi at i forhold til Bentley, i forhold til andre, hvis Norge kan synliggjøre at man satser nå på disse klyngene som skal ha en global posisjon, så vil det gjøre oss mer i stand til også å delta på fellesprosjekter og dra med større deler av et konsern inn i vår struktur. Kjempeviktig. Det er viktig, og vi diskuterer selvfølgelig med SINTEF, altså hvilken rolle kan da SINTEF Raufoss Manufacturing, som er en litt annen konstruksjon enn det forskningsinstitutter ellers er. Hvorledes kan vi spille en rolle nå og være med å dra norsk forskning for det som ikke kaller vareproduksjon? Landbasert, globalt, konkurranseutsatt industri, som krever, som har mange småbedrifter, som har en helt annen struktur enn bare de store konsern. Der mener vi at det skal vi jobbe for. Vi skal bidra med å lage en struktur hvor vi viser hvor godt vi henger sammen med annen kunnskap i Norge. Så er det selvfølgelig nå en superkamp om neste SFI. Nå går jo den vi har ut, og hvis jeg taler bort den, så er det masse annet som detter bort. Og så det blir det knallhard kamp om. Men vi tror at Norge trenger en SFI hvor doing more for less. Vi må altså gjøre det raskere og smartere og bedre, og vi må ha andre konstellasjoner enn de fleste andre rundt i verden. Og så får vi se på hva innholdet blir, men at det er noe hvor hele produksjonsteknologi og effektiv drift og hele joining, når vi har sett hva joining er, den som får med seg, det har en fantastisk mulighet. Det skal vi prøve å gjøre noe med. Og så da, det som har vært litt tema nå, er at vi har lansert en idé hvor vi lager en nasjonal pilot på samarbeid mellom næringsliv, en næringsklynge, offentlig sektor, to høyskoler, og drar fram et helt nytt arbeidssett på hvordan vi bruker kunnskap til også å gjøre offentlig tjenesteyting bedre. Det hadde vært kult. Hvorfor skal ikke det komme herfra? Det er fordi at dette miljøet er av de som globalt er mest utsatt for å måtte gjøre ting bedre. Er det ikke bra å ha det som utgangspunkt da? For det er det som skal gjøre. Enkel sak, og så er det litt verre å få den igjennom. Men det er like før. Var vi enige om det? Det var tett ved. Så. Var det noen som var her i 2008? Pikkert noen. Da var Petter Gjørvald her. Og han pratet om Norsk Titan. Om at de hadde en tanke på hvorledes de skulle revolusjonere titanverden. Og i 2000, og om det er 9 eller 10, hvor Sverre Gudbrandsen Dahl fikk kubistprisen, eller var og tok imot, for vi jobbet med en prosess. Og hva var det med den prosessen? Jo, vi skulle se om vi kunne ta fram en helt ny, revolusjonerende måte å lage den titantråden på. For den tråden der, den skal brukes som utgangspunkt for en annen spennende prosess, som da smelter tråden og bygger opp et materiale. Og det har vi da jobbet med lenge, og det som er saken nå, er at det var denne prosessen. Og så er det da den tråden skal inn, og da lager du produkter. Så nå har det egentlig vært et klart gjennombrudd i teknologiutvikling på denne trådfabrikken. Og man har egentlig kommet fram til en prosess som gjør at man totalt endrer hele prosessen, og den endrer da selvfølgelig også prisen.
Og da kom vi inn på, hva er proof of the pudding? Og det er morsomme sitater, og dette er ikke sånn, så, det er ikke sånn du kjøper og får. Men dette sitatet er fra Petter Gjørvad, og, som er CEO på her, og den sier noe som jeg mener er kjempeviktig i forhold til fremtidig strategi på hvordan man skal få til forskning til industrialisering. Og han sier at the combination of industrial experience and R&D skills som Røfoss har enables Norsk Titan til å kommersialisere en visjon og ideer mye raskere enn kundene trodde innenfor space og airspace. For det er egentlig ingen andre som har gjort det. Og hvis man da spør, hva er det med dette her? Så er det ikke sikkert alle som ser, men ESA sier at it's a manufacturing technology that will change the world. Og nå, i dag har vi bare sagt at vi skal være verdens beste. Men tenk om vi endrer den. Det er enda kulere, ikke sant? Så det som... Og sier, hva er det dette brukes til? Jo, dette brukes altså til aerospace, til olje og gass, forsvarsmarkedet, og sikkert på energisida. Dette er et fantastisk spennende marked. Så nå, så det er altså fire mennesker i Røfoss-systemet som har jobbet i 4-5 år med den trådprosessen. Og så er det sikkert at når den da har kommet frem til en løsning, så kommer jo kampen om etablering. Det er da litt tøffere. Men jeg skal si, hva er det vi snakker om? Vi snakker om, bare et forskningsråd, dette er altså vært, jeg tror det er to innovasjonsprosjekter i forskningsrådet som Norsk Titan har hatt, og vi har vært med på begge. Den som går nå, går fram til 2015. Det som nå er i ferd med å skje, er at vi har startet pilotproduksjon for å synliggjøre at det vi nå har tatt fram i R&D-skala er industrialiserbart, slik det ser ut. Så kommer da industrialiseringen og produksjon som skal gå fra 10 tonn til 1450 tonn. Og den som vet at det er forskjell på 100 på 10 kilo og sånn, tusen tonn, det er en ganske stor sak. Det er ikke bare slik at den er ikke like lett som de pilene. De kommer liksom bare. Og kan si at, hva er da dimensjon på det her? Jo, dimensjon på det her er at nå er det det antall, men dette er 100-120 mennesker som da skal produsere noe som har en betydelig antall 100 millioner. Det er fort 600 millioner kroner i omsetning i 2018. Og det er klart at dette er en fabrikk som da ingen har bygd før. Den har en helt annen prosess. Det er halve antall prosesstrinn som det som er kjent. Og det er klart at det er mange som kan tenke seg den. Og grunnen til at vi ikke kan si da, at det blir en Røfoss-sak, at det er formelt sett ikke bestemt. Vi tror, teknologisk på alle andre vis, så er dette en typisk Røfoss-etablering, som vi håper da blir klarert i februar. Og da er det faktisk av de største nyetableringene som har vært her de siste 10 år. Og det ville på en måte være litt av bevis på at det å ha hatt et fellesskap som kan ta imot andres ideer og få lov til å være med på det og utvikle det til nytt, og i tillegg vise et fellesskap og en infrastruktur teknologisk som ingen andre har, da har fellesskapet en fantastisk verdi. Og hvis vi da tar offentlige virkemidler, og så legger vi det opp mot inntektsstrømmen her i 10 år, så ser du at det er enda smartere å ta penger hjem fra oljefondet og investere i forskning og utvikling. Så dette er det som står på nettet nå, da, for det sprakk jo selvfølgelig når man sier noe sånn. Der står det at industrimilliardær vurderer fabrikketablering på Røfoss. Sant? Så han er ikke fattig, ikke sant? Det er jo ingen fattige som gjør det her. Men det er en annen ting som har vært avgjørende, nemlig hvorledes kan regionen være med på å finansiere eierskapet i dette selskapet. Og det betyr at uten noen struktur for å putte penger inn der,
så hadde vi heller ikke helt fått det til. Og det skal vi diskutere i morgen klokka 8, og så skal vi sende svaret til Norsk Titan på fredag, så vi har kjempegod tid. Men vi har levert en struktur også på hvorledes regional medfinansiering herfra er akseptabel. Og så er den ikke like stor som alternative lokasjoner, men vi har resten. Og jeg må si at av de tingene som man har vært med på siden dette fellesskapssaken, så er dette, det er egentlig slik at man ikke orker tanken på at vi ikke begynner å spa her i nær fremtid. Denne fabrikken skal altså være oppe og stå i slutten av 2014, og den skal begynne å produsere i 2015, og skal bygges ut i etapper frem til 2017. Så det var altså, jeg synes det var såpass at den kunne annonsere det som litt utover snitt investering. Så de som burde ha vært her nå, det er liksom Ola Jensrud og Arne Kolbur og Knut Erik Snilsberg og hele labstruktur, de som nå har jobbet døgnet rundt. Og det er ikke sikkert at de har gjort det. Dette har vært i svært tett kontakt med Norsk Titan. Men det er det at man har liksom hatt noen som har kommet fra industrisiden, og som så kommer inn i et forskningsmiljø, og så får vi en mix. For dette gjør altså ikke akademiske forskere alene. Dette er en helt annen mix, for da skal vi også spekke og være med å få opp fabrikken. Så det her er egentlig direkte fascinerende. Så hvis den avslutter da, for å være litt, gjennom at det er øyeblikkelig slutt, Hvis det var sånn, altså det er rart at ingen her har spurt nå, hvorfor tok du så lang tid å komme dit da? 5 år på Reversøy i verden, det er liksom litt krevende, men vi kom dit. Men hvis vi hvert femte år hadde en uttalelse fra en kunde, hvor det står at you have changed the world, så kan vi ha Silungen-konferanse, vet du hvor lenge, da blir det ingen fare. Så det får vi gjøre, og så får vi satse på at beslutningen sannsynligvis 18. februar er slik at dette blir en realitet. Da blir det mange som får mye moro. Og vi må skaffe flere mennesker, kompetente mennesker, og det er enda morsommere. Så det var det. Da får vi satse på at nyheten sprer seg sakte, men sikkert. Takk for det.